mine venner, og velkommen til Fin fredag med Melodi Grand Prix-vinneren Alexander Rybak. Hei. Ja. Hei. Hvordan ble sangen din til, Alexander? Det var jo det at jeg vandret rundt ved sånne bonderomantiske strøk, og så kom det en melodi i hodet på meg, som jeg bare måtte teste ut på fiolin, og det var skikkelig bra. Så når jeg kom hjem igjen, så jeg har piano der jeg bor, så bare satte jeg liksom meg ned. Altså, det ble bare en ballade til å begynne med, ikke sant? Mm. Så ble jeg til slutt sånn... Ja, åh, vi elsker det! Og det ferdige resultatet har vi hørt mange ganger, men vi hører og ser det gjerne igjen. Flott!